Hvordan vil du da, hvis du ser på din livsanskuelse i politisk sammenheng, hvordan vil du da definere ditt politiske livssyn? Altså, jeg føler det selv som om jeg står veldig langt til venstre for alt som eksisterer av politiske organisasjoner. Altså, anarkist er jo blitt brukt som skjellsord fra alle kanter i så mange år at ingen aner lenger hva anarkismens idé består i. Man har et annet uttrykk for det som heter frihetlig sosialisme. Det kunne man godt overgå til å bruke i dag. Altså en avsentralisering av økonomisk og politisk makt. Og for øvrig en velbegrunnet tillit til alminnelige, fornuftige menneskers evne til å ta vare på seg og, og på naturen og på mennesker. Slik som her på Veiland, for eksempel? Slik som her på Veiland, for eksempel? Jeg vil nevne Veierland som et eksempel på hva et samfunn kan bli til. Hvor alle i en prekær situasjon vil hjelpe alle.